hei alle sammen! Nå kommer Super Mario Brødrene Supershow! With the Mario Brothers and plumbing's a game. We're not like the others who get all the fame. If your sink is in trouble, you can call us on the double. We're faster than the others, you'll be hooked on the brothers. A treat, so hang on to your seat. Get ready for adventure and remarkable feats. You'll meet Koopas and Troopas, the princess and the others. Hanging with the plumbers, you'll be hooked on the brothers to the brim. Møter Frankenstein. Tenk at nye navn vil ha oss til å hjelpe han med et eksperiment. Hvem er han forresten? Se her! Dr. Frank N. Stein fra Pennsylvania. Kjøtthuet det står ikke Pennsylvania, men Transylvania. Ja vel, Dr. Stein fra Transylvania, hva så? Hva så? Ok, Frank N. Stein, si det fort. Friksjon! Ikke så fort, litt langsommere. Frank Einstein. Frank Einstein. Frank Einstein. Frank Einstein. Frank Einstein fra Transylvania! Er du Dr. Frankenstein? Kan du avklare noe for oss? Er du den samme Dr. Frankenstein som skapte den store, fæle, skumle uhyre? Ja, men ikke kall ham det, er dere snille. Hvorfor ikke? Han er veldig følsom. Yo, yo, it's the Mario Brothers, and plumbing's the game. Found the secret water, so we're working on the drain. Lend the princess a hand in the mushroom land. Join the action with the plumbers, you'll be hooked on the brothers. Now, evil Koopa and his troopers are up to misbehaving. They kidnapped the princess, mushroom land needs saving. Abusing and confusing, everybody discovers they can't help but be hooked on the brothers. Ned elva det bærer. Rørleggerlogg nummer 106 Elvelandet. Prinsesse Fluesopp blir holdt til fange på den lyse stjernen, en hjuldamper under kaptein Koopas kommando. Første styrmann Musse melder seg. Ingen spor av blindpassasjerer. Idiot! De rørleggerne vil jo nektelig prøve å befri prinsesse Fluesopp! Og jeg akter å ta dem til fange før det skjer. Flytt deg, din gnager! Vel, mine herrer, har dere noen tjure? Ikke? Dra hjem og vogn! Mario, hvor lenge må vi oppholde disse typene? Helt til soppet finner prinsessen, eller de har vunnet alt de eier. Denne bursdagskaken er en gave til prinsessen fra kaptein Koopa. Voilà! Hva slags bursdagskake? Til lykkeslaksen. Til lykke? Bedrager! Jeg bruker aldri ordet lykke! Uff da! Oi! Å nei, soppe, det er deg! Ja, hvem hadde du ventet da? Postmann Pat? Nå mangler vi bare de rørete Mario-brødrene! Jeg liker det dårlig. Soppet skulle ha kommet tilbake nå. Du bekymrer deg for mye.
Det var på tide at vi fikk noe mat. Aha! Jaså! Du trodde du kunne jukse oss, va? Hei, de er jo Mario-brødrene! Så hva gjør vi nå da, herr Storspiller? Løper for livet! Så er det bare å hoppe. Hjelp! Hei, Tom! Vel, man kan jo ikke vinne bestandig. Kaptein på dyngbil, hvem dere? Hurra! Jeg skulle gjerne hjelpe dere med å redde prinsessen Gurtler. Jeg var etter den lyse stjernen selv, men den skurken Koopa saboterte dyngbils kampskill. Jeg har ikke en sjanse, gutter. Jeg vinner aldri kappløpet med Koopa om hvem som skal bli kong over elva. Og vi får aldri prinsessen å soppe tilbake. Vi kan fikse dette her. Dampmaskiner er bare en fancy måte å frakte vann gjennom rør på. Du vil ikke si mer til de rørleggevennene dine, prinsesse. Kaptein, kaptein! Ikke avbryt meg mens jeg hoverer og fryder meg. Som sagt, nå som Mark Tveng er ut av kappløpet. Det er det jeg prøver å si. Mark Tveng er like bak oss. Hva? Det er ikke mulig. Hvordan klarte han å fikse dampkjelen? Nei, nei, nei. Det er den middelmådige Mario. Vi må ha mer damp. Mer damp? Et øyeblikk. Klampen i bånd, Luigi! Ok, Mario. En klampen i bånd er på vei. Du kan like godt gi opp, Koopa. Ja, Mario-brødrene vil redde oss. Bare la dem komme. Jeg har en overraskelse til dem. Hent de svarte hullbobombene. De svarte hullbobombene? Er du helt sikker på det, kaptein Koopa? Hører du dårlig, din gustne gnager? Gjør som jeg sier! Svarte hullbobonger? Å, huff, det høres ille ut! Jeg skal gi de blikkbankene noe å tygge på! Du store bisonokse! Mario, hva er det som skjer? Vi har et aldri så lite problem! Strømmen er for sterk, gutter! Det er ute med oss! Stoppe! Vi er på topp!
Redningen er nær! Farvel, gutter! Det var hyggelig å treffe dere, men det er ingen vei utenom det svarte hullet. Hørte dere det, Mario? Vi er så godt som fiskebåt! Slutt å skjelve, Luigi! Trekk i snora! Hurra! Vi reddet din belle! Hva så? De rørete rørleggene kommer aldri forbi det svarte hullet. Jeg vil vinne kappløp og bli kong av elva. Du er ikke mål ennå, ditt ekle øgletryne. Et ord til fra deg, din champignon, og jeg lager såpe av deg. Det er umulig å komme forbi det svarte hullet, spør du meg? Det er bare én ting å gjøre. Vi går til munnen på elva. Munnen på elva? Hvor er det hen? Ikke hvor, men hvem. Munnen vet alt som er å vite om elva. Hun vil vite hva som må gjøres. Dere har kommet til riktig person. Jeg har den raskeste munnen i grunnen, og mine råd gjør en klar til dåd. Jeg ser alt, spår alt, kurerer blemmer og sår halsen, og jeg slenger med leppa, lytter elvelandet. Fortell oss hvordan vi kan komme forbi det svarte hullet. Bare stol på munnen, gutter. Det vil ikke være noe svart hull hvis elva går rundt det. Hæ, men hvordan kan elva gå rundt det, da? Spør dere meg? Dere er rørleggerne. La oss ta og tappe denne elven! Elva går jo rundt det svarte hullet. Det kaller jeg godt rørleggerarbeid. Men jeg redder ikke hjelper. Coop har et alt for stort forsprang. Vi vil aldri ta ham igjen. Aldri si aldri. Jeg har en idé. Jeg er munnen. Bare hør på meg. Disse magiske dyngsene er kraftigere enn pasta. Hæ? Nei, nei, som jeg hater de fordømte rørleggerne! Hopp fortere, gutter! Vi haler inn på Copa! Hurra, det er Mario! Vi er klar til å gå! Og gi Koopa igjen på trynet fra meg! Hei, set meg ned! Bare hvis du slipper vennene våre fri, kaptein Koko! De Marioene hoppet for fort. Hjulet går fortsatt rundt, og jeg klarer ikke å stoppe! Takk, Mario! Takk, Luigi! Nå ble dere dagens helter igjen! Mamma mia! Får jeg ikke et siste ønske? En pepperoni ostekake, en fettuccine i iskrem? Den var god. Har du glemt at jeg er en skurk? Ta det med ro, Mario. Vi skal nok finne på noe. Skal vi? Hvem har Kveng og Ding Bell? Glem ikke meg, Madame Munn, sørstatenes beste spåkone, matros og alt mulig dame! Heman kanonene, kjøl hal ankere, kjente jul og brønn! La oss sette denne skuta på rett kurs! Dere kan, for når jeg kommer fri, skal jeg tette igjen rørene deres! Skål for maten! Kom nå!
Guri Malla, tusen takk. Og nå er det tid for seiersmiddag. Seiersmiddag, endelig! Munnen personlig har laget dette spesielt til deg, Mario. En delikat havkattpizza. Havkattpizza? Jeg vet det er første gang, men jeg er ikke sulten. Sørg for å binde ham godt fast. Beklager det jeg sa om stort, svært, skummelt uhyre. Mario, jeg tror han tilgir deg. Sånn, nå er vi snart klare. Hva driver du med? Han er så gretten, jeg måtte love ham en normal hjerne. Til nød kan vel din kanskje gjøre nytten? Du får ikke ta hjernen min! Jeg kan få bruk for den da! Du er ubrukelig! Broren din er en lyseslukker. Kom, hjelp meg å finne en normal hjerne. Hei, Frank. En normal hjerne i Brooklyn? Ja. Bare gå, dere. Jeg tar en lur, jeg. Og Luigi, ikke glem pastaen og bønnene og oregano. Hei, ikke gjør det der! Kutt ut, Luigi! Jeg prøver å sove! La meg være, Luigi! Ikke for å ta motet fra deg, doktor, men Brooklyn er ikke det beste stedet. Riktig nok er det mange forskjellige mennesker her. Søte jenter, snekkere, rørleggere. Men normale hjerner, glem det. Hei, Maro. Jeg har med alt du ba om. Makaroni, jeg har bønner, jeg har til og med cornflakes. Maro? Hvor har dere vært så lenge? Mamma mia! Maro, si noe til meg! Hva har du gjort med brutteren? Du må gi Mario hjernen tilbake. Jeg vet den er liten, men den er alt han har. Tull og tøys, han brukte aldri hjernen sin likevel. Luigi, det er meg, Mario. Mario? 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 Nå er det nok! Doktor, du må gjøre noe, du må hjelpe meg. Det er ikke nok strøm igjen her. Vent. Her må vi gå vitenskapelig til verks for å finne en behandling. De rensa bihulene mine! Frank. Jeg er så lei for at du måtte gå rundt med den fryktelige hjernen så lenge. Men se på den lyse siden. Den stakkaren der vil ha hjernen sin for alltid. Mario, jeg blåser i hva du sier om hjernen din. Jeg er glad i deg likevel. Jeg er glad i deg også, Luigi. Velkommen hjem, velkommen hjem. Du er den aller beste broren i verden. Den aller beste. Velkommen hjem. Vi ses neste gang alle sammen på Super Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario all together now. You got it. It's the Mario. Do the Mario. Swing your arms from side to side. Come on, it's time to go. Do the Mario. Take one step and then again. Let's do the Mario all together now.